På masterprogrammet i idrettsvitenskap ved UiA blir studentene tett fulgt opp av dyktige undervisere og veiledere. Det er kort vei og lav terskel for en prat med de ulike faglærerne og veilederne som er i den internasjonale fronten i sitt fagfelt. Her møter du noen av faglærerne i studiet. Nå underviser jeg i primært et emne som begynner på høsten, altså når studentene er nye, som heter vitenskapsteori og metodelære. Og vitenskapsteori er jo grunnlaget for det å sette seg inn i både hva er idrettsvitenskap og det er hvordan man studerer idrettsvitenskap. Jeg underviser i et fagområde som omhandler barn og unges fysiske vekst og utvikling og idrettslig prestasjon. Det er viktig kunnskap med tanke på å få en forståelse for barnets biologiske og kronologiske vekst, for dermed å kunne tilrettelegge for en helhetlig og fornuftig trening. Jeg underviser i forskningsmetode. Det er viktig, for der lærer studentene å forholde seg kritisk til forskningslitteratur. De kommer til å lære hvordan du planlegger og hvordan du gjennomfører en vitenskapelig undersøkelse. Og de kommer til å lære hvordan du analyserer sånne type data, hvordan du tolker de og hvordan du presenterer sånne data. Jeg underviser primært i idrettsernæring, restitusjon, kroppssammensetning for helse og prestasjon. Da ser jeg både på utvikling av utøveren og også knyttet til den beste utøveren, de som skal til VM og OL. Min rolle i idrettsvitenskap på UiA, det heter utvikling, læring og prestasjon i idrett, og fokuserer på viktige faktorer som er sentrale når du skal bli bedre i idrett, utvikle ferdigheter og så videre.